I leiligheten så har man et sikringsskap. Det er litt todelt, for du har også et sikringsskap ute i korridor ved trapp. Der du vil finne måler og hovedsikring. Måleren er en type AMS-måler som leser av strømmen automatisk. Det vil si du slipper avlesning. Når vi kommer inn i sikringsskapet her, så har du også en hovedbryter som du kan slå av sikringsskapet lokalt i leiligheten. Og du har forskjellige kurssikringer. Hver enkelt sikring har jordfeilbeskyttelse, så den vil på en måte kunne slå seg ut ved forskjellige feil. Hver eneste bryter har en gul knapp på toppen, som er en testfunksjon. For at leverandørens garanti skal gjelde, så beskriver de at de skal teste anlegget i hvert fall en gang i året. Og det gjør man enkelt ved å trykke inn den gule knappen på toppen og se at den spretter ned. Så er det bare å vippe opp igjen. Så det er noe de krever at det skal gjøres i hvert fall en gang i året for å opprettholde garanti. Grunnen er at disse sikringene står gjerne oppe i samme posisjon i mange, mange år, og det kan skape tretthet i mekanismen. Og hvis det først skjer en feil da, så er det ikke sikkert at den slår seg opp igjen, og det vil da måtte bytte sikringen. Derfor så er det en billig forsikring å bruke disse knappene. I selve sikringsskapet så vil det ligge litt dokumentasjon. Og det første dere vil se er en kursfortegnelse. Den angir hvor de forskjellige sikringene går til. Man skal da kunne lese dem ved hjelp av nummereringen som er opp mot sikringsskapet til de forskjellige kursene. Det vil også ligge dokumentasjon når det gjelder sluttkontroll som vi har utført, for å vite at anlegget er i orden, på målinger og så diverse. Det vil også ligge risikovurderingen som vi har tatt av leiligheten før dere har flyttet inn, og også sammen i kundetilvalg. Det vil også i boligen ligge en FTV-mappe, og her ligger det ganske mye informasjon om utstyr som er brukt i bolig, men også bruksanvisninger på de forskjellige komponentene. Og det kan være alt fra komfyrvakten som vi har snakket om, det kan være brannalarmanlegget, og det kan være porttelefon. Det er også et elbilsystem på overhengen, det vil også ligge informasjon om dette her. Nå når dere har overtatt boligen, så ønsker vi å ta best mulig vare på dere som kunder. Så derfor, på en måte, hvis det skulle være noe, enten om det er noen reklamasjon, eller dere ønsker å bestille noen flere ting, så vil det stå oppgitt kontaktpersoner til vår serviceavdeling.